Det her var for noen en skremmende opplevelse. For andre så viser det seg at de har ikke reagert i det hele tatt. Men likevel så valgte dere å ta situasjonen alvorlig og innkalle her til, eller innby til samtale med elevene fra den skolebussen i Veståsen. Kan du si noe om hva som har skjedd og hvordan reaksjonen har vært? Det er jo som du sier, noen opplevde en situasjon på skolebussen som var alvorlig, og noen synes det bare var morsomt. Mm. Det viser seg jo at bussen sto ved skolen, og det var en samtale, eller en samtale, det var vel noen ord som kom ut av bussjåføren som ikke burde kommet. Reaksjonene er veldig forskjellige. Reaksjonene, enten det er barna eller det er de voksne. Og derfor så valgte vi å si fra at i dag så er skolen på Ormåsen åpen for de som har lyst til å prate om det. Mm. For det er noe det jeg har lært de siste årene, er at når det er sånne hendelser, så er det noen reagerer med at det er morsomt, og noen reagerer med at det er trøblete. Mm. Og da er det viktig at vi gir et tilbud til de som har behov for å prate om det. Mm. Og dette her spredde seg jo på Facebook og andre sosiale medier som ild i tørt gress i går kveld, og vi har skrevet om det her i Eikenytt, men hva kommer ut av dette her? Bussjåføren regner jeg med at ikke er veldig velkommen tilbake på skolebekjøring? I hvert fall ikke på skolekjøring. Nå er det jo opp til Nettbuss hva de gjør videre, og politiet er jo også inne i bildet. Men for øvrig Eiker så kan vi si at vedkommende er jo ikke ønsket til å kjøre våre elever i hvert fall. Så, for de opplevde dette her som skremmende mange av dem, og det er viktig at vi tar de signalene på alvor. Mm. Men det er ingen som har lidd noe fysisk eller stor psykisk overlast, sånn sett? Ikke av det vi har fått grei på foreløpig. Så er det nettopp det der at det var noen syntes det var morsomt, og noen har i etterkant kanskje tenkt at dette var mer alvorlig enn det opplevdes når det var på bussen. For skjønner du det? Ja, for du har forståelse for at ord som Al-Qaida og bombe i motorrommet på bussen kan virke skremmende på både foreldre og barn? I forhold til hva vi ser på nyhetsbildet hver eneste dag, så er det klart at det blir reaksjoner, og særlig når barna kommer hjem og begynner å prate med de voksne, som også kjenner disse ordene veldig godt, mm. Og det er nettopp derfor vi tar tak i det. Og som du sa, så nyheten spredde seg veldig fort på Facebook og på andre sosiale medier, og blir kanskje hauset opp til noe annet enn det som egentlig var den opprinnelige storyen, og nettopp derfor så ønsket vi å gå ut nå og prate med de som hadde behov for det. Mm. For å få greie på hva var det som egentlig var storyen, og få lagt dette her dødt. Ja, og det er ingenting som tyder på med de samtalene som har vært her i dag, at det er noen som har opplevd dette som veldig dramatisk. Da det skjedde i hvert fall. Det var ikke noen som følte at den ble holdt igjen mot sin vilje eller noen sånne ting, men det er nok noen tanker som har kommet i etterkant. Mm. Og det er nettopp derfor det er viktig at de får lov til å prate om de tankene de fikk i etterkant. Mm. Så for meg så har det vært viktig å være litt før og vare. Nå sier jo også kommunelegen at det også vil være mulighet for å ta kontakt med helsesøster på mandag når de kommer på skolen igjen, og regner med at det er et tilbud som står ved lag. Det står der, men i og med at vi nå gikk inn i helgen, altså dette her skjedde i går siste dag før helgen, så var det viktig at de fikk noen å prate med hvis de ønsket i dag. De ikke ventet helt til mandag. Ja. Ja, men kjempebra. Tusen takk.